Velkommen skal du være til nok en video her på min kanal på YouTube. Anders Solmøter jeg, og du ser selvfølgelig på fotballskills. Jeg vet jeg sier det ofte, men jeg kan ikke få sagt det nok. Hvis du liker fotball, så må du jo abonnere på min kanal. Sett pris på alle som abonnerer, og i det siste så har det kommet mange flere som har abonnert. Så velkommen til nye seere. Det er veldig hyggelig. Uansett, i dag så må jeg trene litt freestyle, litt triksing. Fordi jeg skal ha veldig mange trikseshow i år. Og da må jeg jo være forberedt på å liksom levere et bra show. Så i dag så skal jeg trikse. Men vi skal gjøre det på en litt annerledes måte. Vi skal kjøre freestyle-trening og giveaway-konkurranse samtidig. Og i dag så er det faktisk mulighet for å vinne... Ja, jeg skal ta det litt etter hvert, men jeg tror det 8 forskjellige giveaways, ja, som du kan være med på i dag. Så jeg tror jeg bare stikker bort, tar på meg skoene, og så kjører vi på med første... Ja, konkurranse. Du kan vel kalle det det. Da begynner det å bli klart for å kjøre litt oppvarming. Dere synes kanskje det rart at jeg holder på asfalten når det er så fin gressbane. Men grunnen til det er at det er litt bedre å trikse på asfalt, selv om det er litt mer slitage på beina, så man skal være litt forsiktig med det. Men det er bedre å trikse på asfalt enn på gress og kunstgress. I dag så har jeg jo sagt at vi skal kjøre en giveaway-konkurranse, og vi skal ha 8 forskjellige konkurranser. Jeg har plukket ut 8 produkter fra nettsida som det går an å kjøpe, som er trikseprodukter fra asun.no. Reklame her altså. Men jeg tenker at vi starter med, altså i og med at det er oppvarming, så må vi jo starte med de kanskje produktene som er de billigste da, og så øker det i verdi etter hvert. Så på slutten av videoen så kommer det jo de produktene som koster mer da, blant annet triksesko som jeg skal dele ut til en heldig vinner. Og så er det sikkert mange som tenker at nå kan de bare kommentere alt i samme kommentar. Nei, det går ikke. En kommentar er på en måte ett lodd på en giveaway. Så når vi starter nå med de her, så er det den ene konkurransen, der det er en kommentar for å være med på den. Og så må du ha en ny kommentar for å være med på neste giveaway. Ok? Bra. Da kjører vi på, altså for 2 svettebånd. Tell hvor mange triks jeg gjør i oppvarmingen. Yes, da er vi klare for neste giveaway. Det jeg skal gjøre nå er nemlig det dere akkurat så, trikse på skuldrene. Hvor mange klarer jeg, men jeg må trikse på annenhver skulder. Det er mye vanskeligere. Og hva kan dere vinne? Jo, den premien her som dere kan vinne denne giveawayen, det er en sånn lærings-DVD. Her er det triks og finter som du kan lære av meg. For egentlig for nybegynner og litt for viderekommen nå. Så det er premien, giveawayen nå. Tell antall 1. 1, 2, 3, 4, og så videre. Er dere klare for nummer 3? Vi kjører en t-skjorte. Den t-skjorta kunne jeg faktisk hatt meg i dag, men jeg var ikke så optimistisk at jeg trodde det var så varmt i dag. Så jeg kjørte den her med lange armer. Kanskje jeg skulle fått meg noen genser i tillegg som vi kan ha på nettbutikken. Det skal jeg vurdere. Uansett, nå er det tid for at du kan vinne en t-skjorte. Om du vil ha den i sort, kan du velge det selv, og hvilken størrelse selvfølgelig. Men det du skal gjøre nå for å kunne vinne den t-skjorta, er egentlig å telle hvor sterk jeg er. Neida, dere skal telle hvor mange jeg klarer av noe som jeg er. Jeg pleide å være ganske god på det, for jeg trente litt på det, mens jeg har vært litt sløv på det her, altså. Jeg skal gjøre push-ups med ballen på nakken, og så skal dere telle hvor mange push-ups jeg klarer.
er dårlig trent altså. Det er på tide med giveaway nummer 4. Og hva kan dere vinne? Jo, det er den capsen her. Jeg har, altså du kan stille på størrelsen der, og så har jeg en sånn junior versjon av nå, som er litt mindre. Som passer til kanskje dere som er litt yngre. Uansett, hva skal jeg gjøre? Jo, jeg skal gjøre et triks på hodet, sånn frem og tilbake, og så skal dere telle hvor mange jeg klarer. Altså det 1, 2, 3, og så videre. Jeg var mye bedre med vanlig ball enn med sånn strikkball. Men den her skal være lettere for dere som er nybegynnere. For du har sånn strikk, dere har helt sikkert sett den før. Du kan feste den rundt livet, du kan holde den i hånda, du kan skyte volley langt av gårde. Det er ganske gøy. Eller du kan bare trikse sånn rolig, sånn som det her. Ja, uansett, det er en veldig bra treningsball. Den kan du få kjøpt på nettsida. Det du skal gjøre nå er å telle antall triks jeg klarer med strikkball. Så vi tror vi kan starte i morgen sånn 1 million i hvert fall. Ja, vi prøver. Bare tull. Jeg må si fra dette før dere har klikket dere bort fra den videoen. Jeg skal selvfølgelig ikke stå og trikse med den. Det vi skal gjøre nå, det du skal telle, det er antall triks på hælene. Altså bakpå der. Kramp i siden. Der har vi trikseballen, vet du. Den ser sånn ut når den ikke er blåst opp. Den kan du vinne på... Passe på plassen her. Den kan du vinne på giveaway konkurranse nummer 6. Du skal selvfølgelig telle et antall. Og så er det mange som lurer på hvorfor bruker du den. Jeg hadde den i størrelse 5, som jeg laget et par av. Som var til meg, og så skulle resten størrelse 4 være til dere som er litt yngre som ser på, som vi kjøper og lærer. Men jeg klarte å rote bort to av de allerede, så jeg har ingen flere i den i størrelse 5. Så derfor bruker jeg den gamle typen. Men det kommer snart fotballer som du kan kjøpe i størrelse 5, altså trikseballer, på nettsida. Så hvis du er en av de som har liksom ventet litt på å kjøpe trikseballer fordi ja, 4 er litt lite, jeg vil bruke størrelse 5, så kommer det nå snart. Jeg tror ikke jeg klarer verdensrekord nå, men jeg skal prøve å klare ganske mange. Og så må dere telle hvor mange det var. Og da er det telle antall jorda rundt i det beinet går rundt ballen. Da er vi klare for giveaway på den sekken her. Fotballsekk, som er veldig grei når du skal ha på fotballtrening. Putte fotball og sko og det du trenger. Veldig kul sekk. Jeg bruker den selv. Men jeg har brukt den såpass mye nå at jeg tenker at vi viser frem menyen. Uansett, den sekken her kan du vinne. Og hvordan skal du vinne den? Jeg trikser sånn oppe på såla. Og så skal dere telle hvor mange jeg klarer da. Okay, I'll be a teller.
Så du de? Det i hvert fall neste giveaway, trikseskoene mine. Ikke de jeg har på meg nå, men noen helt nye noen i din størrelse selvfølgelig. Hva skal vi ha på den siste? Det må være noe som litt spesielt. Jeg tror jeg skal trikse flere triks etter hverandre. Og innimellom der så kommer det noen sånne doble triks, hvor jeg på en måte gjør kanskje sånn to jorda rundt etter hverandre i lufta. En sånn dobbel, jeg tror dere vil se ganske tydelig når det en dobbel. Hvor mange doble gjør jeg i den kombinasjonen her? Nå må jeg bare løpe videre, for i dag så skal jeg faktisk sende ut mange trikseballer og triksutstyr til dere som har bestilt på nettsida. Så jeg tenker at vi bare avslutter videoen med å trekke giveaway som var forrige gang. Da skulle dere skrive hvilke tippeliga, nei det heter ikke tippeliga, hvilke elitserielag kommer til å vinne serien i år. Og veldig mange skrev Rosenborg. Rosenborg ligger jo kanskje ikke så godt an lenger. Odd ligger litt bedre an. Neida. Uansett, det hadde ingenting å si hvilke lag du skrev. Du skulle bare kommentere ditt favorittlag, eller det laget du tror kommer til å vinne. Så på skjermen nå så kommer det opp vinneren. Gratulerer til deg. Du må selvfølgelig sende meg adressen din, sånn at jeg vet hvor jeg skal sende triksballen.